Når vi skal bygge ting med det byggesettet her, så bruker vi en plate av plast som ligger oppe i byggesettet. Den ser sånn ut. Så her kan man sette trykkekomponentene ned med trykkknapper. Så hvis jeg tar en lyspære her, sant, så kan jeg ta den og trykke den ned sånn. Og sette batteri ved siden av. Og til for å få det her til å virke da, så kan jeg ta to sånne ledningsstumper på lengde på tre, så sette dem over her. Sånn. Sånn, og da ser du et kraftig lys i lyspæra. Men sånn kan vi jo ikke ha det, fordi da kan vi jo ikke skru lyset av og på. Det eksperimentet som dere må kunne, så skal dere koble sammen en enkel krets, sånn som det her, og bruke forskjellige brytere. Og vi har da tre forskjellige brytere i eska. Vi har denne bryteren, som er en trykkbryter. Når jeg trykker på den, så blir det lys. Når jeg slipper opp, så forsvinner lyset. Den bryteren har nummer 14. Så er det den fastbryteren som vi har sett før. Der sto den på. Hvis jeg skrur den av, så står den av. Hvis jeg skrur den på, så står den på. Så det er en fast bryter. Vi har en bryter til. Den kanskje ikke ser så mye ut som en bryter for alminnelige, dødelige, alminnelige folk. Og det er magnetbryteren. Som du ser, så må jeg bevege den litt frem og tilbake for å få den til å virke. Det som skjer inni magnetbryteren her, det er at noen metallstykker blir ført sammen når jeg tar magneten opp. Så noen gang må jeg ta den litt frem og tilbake. Ja. Men la den ligge der, sant, så vil jo lyse. Dette er bare en helt vanlig magnet. Magnetbrytere brukes i forskjellige elektriske og elektroniske apparater. Både med en vanlig stasjonær vanlig magnet og med elektromagnet.